Search and destroy. Destroy the objective. Bizim rush'ımız Army Scott Stein'dum mu? Oj, där såg jag en på B. Bra, Magne! Härlig, Osmund. Oj, jag ser dem över landhuset. Åh! Härlig, jag vill assist på han. Går vi B eller hvor går vi? Oi. Jeg står oppe i huset her liksom, så jeg kan være litt slappa. Ja, jeg vet, det var for dårlig. Åsmund, my man. Åsmund, my man. Hadde du vært her nå, så hadde jeg kyssa deg. Bra. Åh, se på det spottet der. Nei, det blir livet. Ja, ja, ja. Pent, ass, Magne.